En av de ferskeste han har vi sendt ned på et sentrumshotell her i hovedstaden for å forsøke å drive inn en del intervjuer med en del sentrale personer. Sier du det? Han er ikke kommet enda, nei. Nei, men kan du være snill og ringe opp her når han er der, så prøver vi da. Det er fint. Takk skal du ha. Ja, hei. Han er ikke kommet enda, men... Kan vi ta en rask gjennomgang? Altså med funk og lys og kamera, alt det er på plass. Ok, ja. Ok. Hvis jeg bare går... jeg hadde tenkt å ta det her, ikke sant? Og går, nå går jeg bare rett på, så kjører vi fort gjennom. Kommer det bare? Ja. Du har jo jobbet med Hans Wilhelm Steinfeld, du. Hvordan tror du han ville ha løst dette? I hvert fall ikke med ryggen til. La meg noen for... Slippe til her. Mitt intervjuobjekt er enda ikke dukket opp, men jeg har nettopp hatt kontakt med Jeltsin, som bekrefter at han slutter fullt og helt opp om aksjon Menneskevern 94. Men hva har Jeltsin med... Det er særlig miljøproblemene på Kola, som opptar den russiske presidenten, og han uttrykker stor forståelse for at heller ikke norsk folkehjelp har fått utrettet en dritt i dette området. I det hele tatt ser Jeltsin mange like strekk mellom norsk folkehjelps nødhjelpsinnsats og sitt eget regimes manglende resultater. Nei, nå får du holde an litt, altså. Fordi om du tilfeldigvis havner på fylla sammen med denne russerpuddingen før han ble president, så kan ikke du stå her og slakte folkehjelpers nødhjelp. Jeg har selv sett hvordan Jeltsin og hans nærmeste velter seg i luksus for beholdt makteliten, mens massene sulter og lider. På samme måten er det jo også med bistandsadelen rundt om i verden, mens all verdens flyktninger kryper rundt i sanddynen og ruller med øynene på jakt etter et gressstrå å ete, så sitter disse gode hjelpere dritings på nærmeste hotellbar og drikker opp innsamlede penger. Og de lever da farlig også mange steder, så... Det eneste farlige er usikker sex og dårlig blandevann. Dette vet jeg. Hans Wilhelm Steinfeld, nærmeste hotellbar. Ja, hallo. Ja vel, han er gått rett i studio. Ok, ja, egentlig. Litt å gjøre med det. Ja, fint, hei. Da kan vi bare ta rett og slett kaffe, tror jeg. Det blir ikke noe. Han gikk rett opp. Ok.